hjertelig velkommen til en herlig søndagskveld her i studio direkte og på Visjon Norge. Vet du, kanalen som hverken slumrer eller sover. 24 timer i døgnet, 7 dager i uka, nå i det 14. året. Halleluja! Det er bare herlig at vi kan få lov til å ha nåde til å forkynne evangeliet for all folk. Være med, løfte mennesker opp i sin tro, amen, vise fram Jesus, og det blir en herlig kveld i kveld. Vi har innsamlingsaksjon, og vi har fokus på Albania denne gangen her, og vi har Unni Thorsen som skal være med oss i kveld. Vi skal ha en liten filmsnutt senere med, som Alf Henning Fredstad var nede og lagde, med Koli, som da er blitt pastor der nede, som er reist opp av Unni. Det skal vi få høre mer om, og vi skal også få en annen som er her som en mediemisjonær egentlig, som heter Ilir. Han jobber med ungdom i oppdrag, han kommer her. Men første gjest ut, det er Jaime, som kommer ifra Guatemala, og han var med oss på Maldonado-konferansen, og han skal også fortelle litt om det, fordi jeg er ikke helt ferdig med den konferansen ennå, vet du. Og det er jo herlig, et sånt mangfold av kristne, og det blir fantastiske vitnesbyrd. Vi skal få høre vitnesbyrd av hvordan disse menneskene møtte Jesus. Og det som da jeg tenker på er så vidunderlig, det er at det, uansett hvor i verden vi er, når mennesker har møtt Jesus, ikke en religion, ikke en fasade, ikke en bygning, men når man møter Jesus, Bibelens Jesus, vet du, han som gikk rundt og helbredet syke, han mener og gjorde godt, han som ble korsfestet for våre synder og overtredelses skyld og våre misgjerninger og all vår svakhet, og som blir reist opp på den tredje dag, vet du, og for opp til himmelen skal derfor komme igjen, som det står, for å dømme levende og døde. Halleluja. Den Jesusen, amen, er det vi har møtt. Og det er så herlig når man kan få høre hvordan mennesker har en spennende historie i Lier fra Albania også. Og vi har også Mona og Sten på callsenteret, og vi skal gå inn til dem om en stund. Men først så skal jeg bare få lov til å dele litt, vet du, med dere fra hjertet mitt, og hva det som ligger på hjertet mitt. Amen. Og jeg tenker også dette her at Gud reiser oss opp til å være givere. Han reiser oss opp i modenhet, så vi kan være med og bli givere. Du vet at et nyfødt barn, ja, men så sier noen, ja, men Gud, jeg tror Gud hører min enkle bønn, og at vi er enkle. Ja, når man var et lite barn, som Paulus sier, når jeg var et barn, så talte jeg som et barn, ikke sant? Tenkte som et barn, handlet som et barn, men når man blir stor, så legger man, da får man kunnskap og visdom, og så går man videre. Og jeg tenker på dette her med, takket være alle partnere som har så trofast stått med. Noen har stått med fra vi startet 24. mars i 2003. Andre har kommet etter. Noen har enda ikke tatt steg og vært med. Amen, de sitter og lurer, og du sitter og lurer på kanten her og lurer på, skal jeg være med og gi inn i denne kanalen? Liksom? Hvorfor skal jeg det? Og, ok, hva er hensikten? Hensikten, det er å forkynne evangeliet, fordi at vi har tatt det kallet på alvor. Gå ut i all verden og forkynne evangeliet for alle menneskeslag. Amen. Og vi tror på forbønn, vi tror på tale sannhet, vi tror på tale Guds ord, at Gud overnaturlig ved sin hellige ånd berører mennesker der hjemme, og det vet vi etter alle de årene. Mange vitnesbyrd, mennesker som har blitt frelst, mennesker som har blitt helbredet, mennesker som har blitt oppglødd i sin tro, som ikke føler seg lenger alene, fri fra frykt, fri fra angst, fri fra medisiner. Vi har sett mennesker som har blitt reist opp av rullestoler gjennom denne kanalen, så det er jo bare fantastisk hva Gud gjør. Amen. Og så tenker jeg også på dette her, for når jeg sier at jeg ikke er ferdig med Maldonado-konferansen, amen, fordi det var et veldig stort steg som vi tok i tro, og gikk inn og leide Telenor. Vi kunne gjort som i fjor og gått inn i Oslo for, men Jan og kjente bare at nei, vi skal gå inn i Oslo, vi må nå mennesker, og vi må også få med oss disse nye innbyggerne i Norge, de som er, noen av dem er misjonærer, de som er med og dra dem med, og derfor er det herlig også å ha Jaime her i dag. Og jeg tenker på det at
at det skal bære frukt videre fram. Og det var en periode du tenker at er det noe liv etter denne konferansen? Og jeg tenker som så at når noen forbereder bryllup og skal gifte seg, så er alt reier seg om det. Og her plutselig, så i hvert fall, for det var, man har fylt av det, man har trengsel, man har utfordring, man har prøvelser, man, ting som er, og så plutselig så er det der, og så skjer det noe. Amen, og at det skal bare ha vært sånn at det en velduft at det Kristi kropp kommer sammen. Og når jeg ser gjestene som kommer her i dag, så tenker jeg, det er virkelig en menighet, en flerkulturell menighet som kommer inn her, og det er veldig, veldig spennende. Amen, så Gud, han gjør noe nytt, han reiser opp mennesker. Amen, tilbake med dette her å gi, så tenker jeg det at når man var liten, ja, så ropte man bare, så en liten baby kan ikke engang be en bønn, ikke sant? Altså, til vår far i himmelen. Det er bare et lite skrik, og så kommer han, vet du, løpende. Sånn er det. Foreldre kommer, hvis de er normale foreldre som elsker sine barn, så kommer de løpende når babyene og barna roper, ikke sant? Og ser at alt er bra. Sånn er det med Gud også. Når vi tar imot Jesus, og vi ikke kjenner han, så forventer han ikke, om vi bare da kommer med et skrik, kommer med et rop, så kommer han løpende. Jeg husker liksom hvordan hele tiden Gud kom og møtte meg den gangen jeg akkurat hadde tatt imot Jesus. Men plutselig etter hvert, så må man lære seg å stå i tro. Man må lære seg å høre, gå på ordet. Man må lære seg å være lydig. Man blir tvunget liksom til å vokse opp, rett og slett. Og jeg tenker på dette her med å være moden, dette her med partnere som har vært med sånn. Det handler om å være med og bære det ansvaret at Norge og også Skandinavia, fordi vi når jo ut til hele Skandinavia også, skal få høre evangeliet. Og tusen hjertelig takk for, til deg, som så trofast er med. Og det er jo, som, det er jo dette her at, ok, så har vi hatt konferanse hos her igjen, ikke sant? Og så er det innsamling til alt det vi driver med, for alt det jula skal gå rundt på Visjon Norge, for at vi skal få være med også og hjelpe til der ute. Amen, så er det en ny måned, og det er en ny innsamlingsaksjon. Amen, og det ordet som jeg kan dele, vet du, med dere der, det er i Lukas evangeliet, og det er kapittel 6, vers 38. Gi, så skal det bli gitt dere et godt mål som er presset, ristet sammen og renner over, skal bli lagt i fanget deres. For med det samme mål som dere bruker, skal det måles opp tilbake til dere. Og de tenker bare på penger. Vet du hva? Vi var et sted, vi kan bare fortelle at når vi leide Telenor og sånn, så fant vi ut at verden, de tenker for deg, kostet virkelig alt. Du måtte bare, du så på ting, så kostet det nesten ekstra kroner og ører. Så jeg vet ikke hvem. Mens kristne, vi er opptatt av at mennesker skal få lov til å komme inn på et sted uten å betale flere hundre, fordi at vi ønsker at det skal være rom for alle til å få høre evangeliet. Og sånn er det med TV-sjonen. Men noen må betale regninger. Amen. Og det er de som da er modne nok, de som tar ansvar, amen, og sier jeg er med og bærer, jeg er med og går, jeg er med og arbeider, jeg er med og betaler denne regningen. Amen. Og så, det er en type givere. Og så er det en annen type givere. Du vet, vi må gi, ikke sant? Fordi at vi må, noen ganger så må vi gi, fordi vi må løse oss fra grådighet. Og ja, men jeg vil ha den selv. Og noen ganger så kjenner jeg, Gud, jeg vil ha den selv, og jeg har ikke lyst til å gi bort det der. Gud kommer og taler. Men så vet man. Når Gud har talt, gi, da er det bare en ting som gjelder, og det er lydighet. For du vet at, hva skal jeg med den tingen der når Gud egentlig har gitt, sagt at jeg skal gi det til en annen person? Eller gi inn i en sak? Da er ikke de tingene velsignet lenger. Men de blir velsignelse i det du gir. Amen. Og det handler om lydighet. Og dette her er det, å Gud, bruk meg, bruk meg. Men hvis ikke vi er lydige i de tingene som hører Herren til, og det han ber oss om, ja, så blir vi ikke satt over mer. Sånn er det bare. Og så er det, så derfor også må vi løse oss fra de tingene, for han vil vite hvor hjertet vårt er. Og da må vi lære oss å gi. Og så må vi lære oss å gi oss for at ikke vi skal være gjerrige. Veldig viktig. Du vet, vet du, at det, i et gjerrig hjerte, så er det, der er det stengt. Det tenker bare på seg selv, det skal bare ha, det er livret, det kan være gjerrig av forskjellige årsaker. Noen har det fordi de er fullstendig fattigdomsfrykt og frykt for, for ikke ting skal strekke til. Men det er ved at vi gir, som jeg leste her, at vi får.
Det står Gud elsker en glad giver. Gud selv en glad giver. Hvem har strødd ut vakrere enn han? Jeg mener, vi bor i et land av overflod, hvor det bare strømmer ut, altså av overflod, av skjønnhet. Og jeg bare går ut i naturen, jeg bare tenker, Gud, din skjønnhet overgår alt det som jeg kan tenke meg. Og så bare går jeg der og bare ser hvor vakkert han har gjort det. Amen. Dette Guds skapeverk. Wow, så fantastisk, ikke sant? Amen. For det er jo noe med det at Norge er fortsatt litt uberørt, og alle inne i skoger og alt sånt, så bare vokser alt det som Gud bare har strødd ut der i begynnelsen, ikke sant? Fantastisk. Det er så fantastisk. Han er en giver. Amen. Og når vi gir, så får vi. Og så kan det være det at du trenger å bare offre. Amen. At man kommer inn, for noen ganger så er vi i situasjoner hvor man bare kjenner at det, kjære Gud, jeg har bare nødt til å ha bønnesvar. Amen. Og nå har jeg bedt, jeg har fasta, og nå trenger jeg rett og slett, jeg må bare offre til deg, for jeg må ha et gjennombrudd. Jeg er nødt til å ha et gjennombrudd. Amen. Det var så mannen min for noen år siden, han skulle bli lagt inn og ta en nyere operasjon. Så bare kjent, jeg må bare så, ok, Inger, jeg har en bil som er, et år gammel, jeg er bare nødt til å bare så inn den bilen. Halleluja! Ja, kom igjen og offre den bilen. Ja, men sett noe og gi. Ja, men har du noe valg, ass, ja? Du må jo bare gi. Og sånn er det. Vi kommer til et punkt hvor noen ganger, hvor vi må bare nødt til å legge ekstra. Vi kjøper ikke, det er ikke snakk om det, men Gud, han er en person, amen. Amen, vi ser jo det. Hvis noen kommer til deg og bare liksom, hei, gi meg oppmerksomhet, jeg bare velsigner deg, oi, så blir du bare oppmerksom på den personen. Sånn er det bare, oi, den personen trenger min hjelp. For det er mange der som kommer til Gud, vet du, mange roper til Gud, de hyler og roper til Gud hele tiden. Men så er det noen som ser, så kommer til Gud og bare, hei Gud, jeg bare gir deg mitt ekstra, jeg bare gir deg det. Wow, tenker Gud. Og så ser han, sånn er det. Han er jo levende, han er jo ikke en død Gud. Amen, og det ordet her når vi ser han, amen. Så her står det også, gi så skal det bli gitt dere. Ja, men Gud er jo ikke løgnet, han er full av sannhet. Et godt mål som er presset ristet sammen og renner over skal bli lagt i fanget deres, for med det samme mål som dere bruker skal det måles opp tilbake til dere. Amen. Da kommer vi tilbake her, skal vi høre fantastiske vitnesbyrd om hvordan Jesus har frelst mennesker. Amen. Hva han gjør i Norge, hva han gjør i litt i andre land, og hva han gjør i Albania. Ja, da er vi i studio, vi vet du, og med meg har jeg fått første gjest, og Heime. Reyes Valencia. Reyes Valencia. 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 Hjertelig velkommen skal du være. Takk skal du ha. Ja. Takk. Du er fra? Jeg kommer fra Guatemala. Opprinnelig fra Guatemala. Ja. I Mellom-Amerika. Ja. Og så kom du hit, og nå har du vært her, du sa, i 40 år akkurat. Du har 40 års feiring. 40 års feiring, ja. På året har jeg vært i Norge. Jeg kom i 1976. Jeg kom sammen med min familie. Vi kom med en... Din familie? Min familie, mine søsken. Dine søsken? Jeg var 15 år da jeg kom til Norge. Vi hadde nettopp hatt et jordskjelv i Guatemala på 1976. Da bodde en del av min familie her allerede, som arbeidsinnvandrere. Ja. Og da ble det naturlig at vi flyttet til Norge. Så vi fulgte med på med familien som var allerede her. Mm. Var du kristen da, eller? Jeg var katolikk. Ja. Praktiserende, ikke praktiserende, religiøs katolikk. Altså, jeg har vært i Guatemala. Ja. Og da, når du sier det da, så husker jeg det at vi var, fordi at i katolisismen der, vi går veldig, og så var det indiansk overtro. Jeg var på et sted hvor de hadde en plastdokke, som de dro og tilba. Okay. En sånn utstillingsdokke som de hadde kledd på. Ja, og den ga de røyk, de ga en alkohol, og den tilba det. Riktig. Og det var litt sånn innen katolsk... Ja, det er en blanding av... altså, de har ikke greid å bli fri fra sine egne overtro. Nei. Ikke sant? Så selv om de er katolikker, så bærer de
de samme avguder som de har til som de tilbad eller forfedrene tilbad dem, ikke sant? Ja. Ja. Så var det sånn med deg og dere også, eller hadde du ikke noe forhold til det egentlig? Nei, vi hadde ikke noe forhold til den indianske kulturen, selv om vi har en slekt i vår, vi er både spansk og indianer. Ja. Ikke sant? Og vi har en viss prosent hvite, og, men i Guatemala så er vi cirka 40% av befolkningen er indianere. Ja. Så det er veldig, det er veldig sterkt. Det er mix. Ja, den blandingen, ja. Så de er ikke helt fullstendig fri gjennom katolisismen fra det. Mm. Men i dag kan jeg bare glad nevne at det er, noen sier at det er 40, noen sier at det er 50. Nyfødt kristne i Guatemala. Cirka. 50%? Cirka 50%. Jeg tror ikke det er så mye, men kanskje det er 30 eller 40. Men den er... Men det er jo vekkelse der. Jo, det er vekkelse. Ja. Det er vekkelse. Det er i forbindelse med vekkelsen at jeg ble frelst i Guatemala. Du ble frelst i Guatemala? Jeg ble frelst i Guatemala. Wow, dette må du fortelle om. Ja, gjerne. Da kom du dro til Norge med familien din? Ja. Så dro du tilbake for å besøke deg? Så dro jeg tilbake på ferie. Faktisk for å feire påske. Påske er en tradisjonsrik feiring i Guatemala. Ja. Så da hvor jeg reiste var en fargerikt feiring av påsken. Så jeg trodde det var høydepunktet for meg ja. Å komme til påsken til Guatemala. For det er en såpass viktig feiring. Ja. Så... Slik som de gjør også i Norge. Noen drar på fjellet, andre, i Guatemala så drar de på strandene, ikke sant? Ja. Og feirer påske. Men jeg kom til Guatemala av religiøse grunner, for jeg ville feire påske som en troende. Ja. Men innen jeg rakk å feire den påsken, 2 uker før i april, husker jeg, i 1995, så ble jeg invitert til en kristen møte. Jeg var på en cellegruppe hvor det var bønn og undervisning, og jeg deltok der. Og da, allerede da opplevde jeg noe jeg ikke hadde opplevd før. Så fra den dagen så ble jeg invitert til møter. Mm. Jeg kom til et kristent møte i en av de største menighetene den gangen. Ja. Den menigheten som hadde størst vekst og som hadde størst innflytelse i Guatemala, fordi de allerede hadde sendinger på TV og sånt. Så han pastoren var ganske kjent på grunn av hans bakgrunn og vitnesbyrd. Så det var da jeg ble frelst, og da feiret jeg påske fra morgen til kveld på en retritt, ja. Påskeretritt som ja. Menigheten hadde. Da møtte Jesus meg. Da opplevde jeg befrielse, da opplevde jeg liv da. Ja. Mitt egentlig jeg. Jeg opplevde jeg kom til meg selv som, i det hele tatt. Men grunnen til, for ikke gjøre det for strekket for lenge, men før jeg reiste til Guatemala, så hadde jeg lengsel til å reise tilbake til mitt hjemland. Men først og fremst for å vende tilbake, og ikke komme tilbake til Norge. Ja. Mitt liv hadde vært turbulent, og hadde vært veldig, veldig preget av usikkerhet, uvisshet. For jeg kom som et last, kan du si, med familien. Mm. Men jeg ønsket egentlig ikke å bo i Norge. Nei. Selv om jeg var integrert med språk og skole ja. og det sekulære, så, ja. Men jeg hadde en lengsel som jeg ikke kunne beskrive i meg selv. Ja. Men fra da jeg ble frelst, så opplevde jeg at alle ting falt på plass. Så da lengtet du ikke lenger? Da, merkelig nok, så opplevde jeg at jeg følte meg mer guatemalansk enn jeg noensinne hadde vært. Ja. Men allikevel så var ikke det som var så viktig for meg. Men at jeg kunne bo hvor som helst, og samtidig være meg selv. Så etter det så kom du tilbake til Norge? Ja. Og da fant du deg en menighet. Du bor i Oslo, eller? I Oslo. Ja. I Oslo. Ja, jeg kom til Oslo.
Dessverre så... Ja, jeg sier det sånn for å... Ingen no hard feelings. Ja. At det var ingen som forkynte evangeliet til meg. Nei. Jeg gikk i Oslo, og det var, jeg visste ikke om Jesus. Og jeg visste om den katolske, hvor den St. Olavs kirken lå, den katolske kirken. Jeg visste hvor domkirken lå, ikke sant? Men jeg visste ikke noe mer. Nei. Og, men da jeg møtte Jesus, så var det naturlig for meg å søke etter en menighet. Men jeg visste ikke om noen menighet da. Nei, for de var jo ikke, du kunne ikke finne dem. Nei, for jeg var, da jeg reiste fra Norge, så var jeg ufrelst. Og når jeg kom til Norge, så var jeg frelst. Ja. Og da, men jeg hadde noe med meg. Ja. Jeg hadde Jesus med meg. Jeg hadde opplevd et nytt liv. Så han visste hvor de menighetene var? Så han, ja, han visste, jo, selvfølgelig. Ja. Ja. Så da, etter hvert så visste jeg seg at jeg kom til å, jeg kom først og fremst, først, på en av de første møtene så var jeg i Salemkirken. Ja. På 95. Ja. Det er en av de første møtene, men så møtte jeg også noen venner som i mellomtiden har blitt frelst i Oslo. Ja. Som var fra Latinamerika, så det var en spansktalende gruppe i Salemkirken. Ja. Så der ble det naturlig for meg å gå. Ja. Men jeg lengta etter den vekkelsen som jeg hadde opplevd i Guatemala. Ja. Og når jeg tenker på at vi har vært i Maldonado-konferanse. Ja. Ja. Jeg liker ikke ordet, men ok, det er greit. Konferanse. Ja. Møte med Maldonado. Ja. Så tenker jeg at fra den tiden til nå, så har, min tro vokst da. Ja. Blitt tryggere. Men... på bekostning av at jeg ikke har hatt den samme føde som jeg fikk fra da jeg ble frelst. Og, nå, og i møtene, en av møtene på i Maldonados på Telenor Arena, så opplevde jeg den samme vekkelsen som jeg opplevde når jeg ble frelst. Jeg fikk en fornyelse. Ja. Og en sterkere tro på at det jeg hadde drømt om, det jeg hadde hørt om, som kunne skje i Europa, det skjer faktisk, og er i ferd med å skje nå. Ja. Det har jeg ikke bare hørt, ikke sant? Men det har jeg bedt også for, fra da jeg kom til Norge. Da jeg flyttet tilbake, for at jeg sier at før jeg ble frelst, så var jeg i Norge for at jeg måtte være i Norge. Ja. Min familie var her, jeg hadde et sekulært liv, ikke sant? Men fra da jeg ble frelst, så var jeg i Norge for at jeg vil være i Norge. Så jeg har en hensikt som misjonær, som har opplevd noe som mange ikke har opplevd, men som jeg bærer med meg, som Gud har gitt meg, og som hvis jeg får lov å si det til lytterne som kanskje, eller seerne som ikke har opplevd det, at det finnes mer i Gud. Mm. Og det finnes mer for Norge, og det er en tid for Norge som ikke Norge har opplevd. Dette, det du har opplevd nå, det er ikke alt. Nei, det er mer. Det er mer enn vi kan, som det står i skriften, ikke sant? At det er hverken øre har sett, eller øye har sett, eller øre har hørt, ikke sant? Det er de tingene som Gud har forberedt for dem som elsker han, og vi må elske Gud for å kunne få oppleve de tingene som Gud har bevart og for vi som tror. Hvis vi tror på han, hvis vi er villige til å ta det steget i det ukjente, det usikre, det som ikke er trygg. Ikke sant? Ja, og vi skal ta en liten musikkpause, men vi kan prate mer om det. Og det jeg tenker på, noe som jeg tenker, ja, hvorfor kan ikke Gud bare bruke nordmenn? Altså, jo da, han bruker jo nordmenn. Jo, men jeg tenker på her med Maldonado her, han kom fra Latina, har mange latinamerikanere. Men så tenker jeg dette her at fordi det dreier seg om hjertet. Og hvis det er noe jeg var et halvt år i Latinamerika, i Mellomamerika når jeg var noen og 20 år,
Og da husker jeg det som var, var liksom bare, åh, corazón, ikke sant? Altså hjerte, hjerte, alt er liksom, åh, mi corazón, corazón, ikke sant? Altså kjærlighet og, og sånn. Og jeg tenker at det, det latinamerikanere er et veldig varmt folkeslag som har et hjerte. Betyr ikke at, det, jeg tenker ikke at, det, men det, altså som har veldig følelsesmessig, og jeg... Når jeg hører denne lovsangen og tilbedelsen som er i Maldonado, satt akkurat her og, i går, og så hørte jeg på en sånn morgenbønnmøte som Ana Maldonado har fra klokka 4 om morgen. Og det er bare en sånn kjærlighetserklæring til Gud, og de bare elsker Gud, jeg bare elsker deg, og de bare øser ut kjærlighetsord. Og det er jo klart det at det, den varmen og den kjærligheten, det eksploderer i liv, og, og da kommer jo Gud i det overnaturlige. Ja, og jeg tenker her i Norge så har vi blitt så fornuftige, og vi har blitt så kalde, og vi har mistet mye av kjærligheten. Rett og slett, tenker jeg. Og at vi trenger å få det, at vi trenger noen som kommer med liv og varme og med masse glede og nye, ikke sant? Ja, ja. Og ditt hjerte for vekkelse av Norge, fortell litt sånn som du deler, hva du tenker. Ja, det jeg tenker på, at det vi har opplevd med Maldonado i disse møtene, er en forsmak på det som Gud vil gjøre her i Norge. Og som han er i stand til å gjøre i Norge. Jeg mener at det er fortsatt er det mye mer å oppdage. Det er enda flere tjenester i Latinamerika som er allerede på vei ut, som når andre steder. Og som kanskje Gud vil at de skal fortsette å komme til Norge. At Maldonado er ikke, liksom, ikke bare en... en event, men det er en... Skal jeg fortelle dere om deg nå? Ja. Må ikke dere høre da? men nei, jeg vet ikke. Vi får se, men han synes det var fint å være her. Mm. Han hadde lyst til å komme han tilbake igjen. Ja, han vil komme igjen. Ja, okay. Så han sier han vil komme igjen, så det kommer jo an på alle. Så, men han synes at det var bra, og synes at han skulle faktisk... jeg tror han liker disse vikingene, og at det kommer litt andre, og han ser jo... Det er jo fantastisk. Hvordan er det? Og, det er klart, for du snakker om dette her med at kulturen må bli... Altså, det må jo på en måte... Altså, det forskjellige som skiller oss, at det må bli en enhet... Og at Jesus virkelig, og at man kan få være sammen, men jeg tenker på det, og dette her er jo, for det er jo ofte i det naturlige, jeg tenker bare på det i en menighet. Unge mennesker, de vil gjerne ha høy lyd og skikkelig lovsang, og mens de eldre, de vil ha det lavere, og de vil ha gamle salmesanger. Det er også kulturforskjell. Og så kommer, ikke sant, og så kommer man med en latinamerikansk kultur, som er litt, de liker bråk og støy og masse dans og glede. Jeg vet ikke, og så er det kanskje kineser og andre, altså hvordan man fra hele verden. Men når ånden kommer. Ja, så er det ingen kulturforskjeller. Og det så vi jo på Maldonado. Ja, og det er sånn det skal være. Den siste dagen. Det er sånn det skal være. Hvor alle var og... Ja. Altså, han er jo bare et redskap. En mann som bare er lydig, sånn at Gud får komme fritt rundt, og at Jesus får bevege seg. Og da tenker jeg, jeg danset rundt der, og det var Israels danser, og det var afrikanske og indiske danser, og det var italienske, og alle var, og det var mennesker fra alle steder, og det var så fantastisk, og stive nordmenn hoppet og danset rundt, så du aldri hadde sett dem før, ikke sant? I glede. Det var faktisk en opplevelse for meg, å se den friheten som jeg ikke hadde sett i noen menighet i Norge. Jeg har vært i forskjellige møter, og jeg har sett den hellige ånd bevege seg, og jeg har sett sterk lovsang også, ikke sant? Men det var noe spesielt. Det var en frihet som er guddommelig frihet, altså den hellige ånds frihet. Når du går på møter til vanlig, hva er det du savner når du er rundt, kanskje i norsk, men hva er det du kjenner på hjertet, det at du skulle lengte å se mer av? Åpenhet. En åpenhet, en frimodighet til å våge og tro at det Gud har talt til oss, ikke sant? Det er det står han fast på, det er han som står for det. Det er ikke vi som kan begrense Gud. Altså, vi kan ikke
vi kan ikke begrense, altså vi kan ikke holde Gud tilbake. Hvis vi vil se Gud gjøre ting som mirakler. Vi må tro på det overnaturlige. Overnaturlig. Gud er overnaturlig, ikke sant? Så hvis Gud er overnaturlig, så kan ikke vi sette grenser på vår egne agenda. Men da må man jo kanskje komme bort ifra at nå skal vi ha to sanger, ja. Og så skal vi ha et vitnesbyrd sånn, og så skal vi gjøre sånn, og så ja. Skal vi hjem og spise middag etterpå. Da må man legge de tingene fra seg, og så må man søke Gud. Med all respekt for den lovsangen som bringes fram i kristen Norge i dag, som det er mye bra lovsang. Med all respekt for alle som står for tjenester. Lovsang, ikke sant? Lovsang har ikke... Jeg opplever at en lovsang som bryter, som har en gjennombrudskraft, kan ikke være tradisjonelt. Nei. Men det må ha en må være spicy fra den hellige ånd. Det må være ledet av den hellige ånd. Det kommer fra hjertet. Det kommer rett opp, ja. Ikke sant? For Gud taler til hjertet, ikke sant? Og vi kan, når Gud berører vårt hjerte, vi kan ikke holde tilbake våre ord. Mm. Og vi som, alle som har opplevd den hellige ånds berøring, kan vite at den hellige ånd er ikke et menneske. Så er det noe... Det er en person, men ikke et menneske. Ja. Jeg har hørt Maldonado, han preka om dette her med å bli fri, at Gud brukte han bare i Latinamerika. Mm. Ja. Så talte Gud om at han skulle ut av den latinske kulturen og nå andre kulturer. Ja. Og nå kommer det jo europeere, afrikanere, asiatere, kommer til møtene der, og samler, og han reiser rundt over hele verden. Ja. Men jeg tenker på det at kulturen vår, den er jo litt stolt. En alles kultur. Ja. Vi alle føler oss at vi har det. Ja. Altså, ja. Ikke sant? Altså, ja, det er vi ja. Som ja, har det. Ja, det er men jeg det. Tror bare, og så vil man kanskje ikke så lett ta imot, men vi, Amerika, ja, de tar vi imot fra. Ja. Å nei, kommer de fra Vietnam, altså et eller annet lite land, eller Bhutan, å nei, de vil vi ikke høre på. Ikke sant? Men så er det noen vi setter høyt, og så er det andre. Så vi har mange sånne fordommer og riktig. Tankebygninger riktig. Som har reist seg. Ja. Og da tenker jeg på, i stedet for at vi har en sånn ydmyk, altså, hva kan de tilføre oss? Jeg tenker på det at hvis Kristi kropp og menighetene kommer sammen, at ikke dere bare har spanske menigheter, afrikanske menigheter, men at man kunne komme mer sammen og tilføre hverandre, så tror jeg at vi ville blitt mye sterkere for den frimodigheten som afrikaner, de er jo veldig frimodige, tro, og dere tror på det overnaturlige, og alle disse tingene, så kommer det sammen, og så vil det bare eksplodere på en annen måte. Jo, absolutt. Jeg tror det er en av nøkkelkvalifikasjoner, hvis vi kan si det sånn, at det ligger i det at vi må våge å ta imot fra den hellige ånd. Om det kommer fra en fra Afrika, eller kommer en fra Asia, eller fra Norden. Ikke sant? Vi må våge å se at Gud lever i hver enkelt troende. Og at vi kan bygge på den enheten. At vi må våge å åpne dørene. Hvis vi er innvandrermenigheter, må våge åpne dørene for det norske, og norske menigheter må våge å slippe inn innvandrerne. Ja, at man kanskje begynner å tenke på at den kunne komme og preke der, og at dele og komme og... Ja, absolutt, ja. Rett og slett. Absolutt. Kan ikke du be for det? Jo, kan ikke det kan du be for det akkurat nå? Be om at det skal skje en... At denne prosessen som begynte nå... At det ikke bare ble på grunn av en konferanse, men at det bare var begynnelsen til noe nytt som skal skje. Ja. Jesus skal jo gjøre i stand sin brud, står det. Ja. Og bruden, det er Kristi kropp, det er menigheten på jorda. Da må de komme sammen, og den bruden, den er flerkulturell, den kommer fra alle kanter av jorda. Fra alle kanter, ja.
Vi er, og til sammen så blir det veldig vakkert. Ja. Fra alle folkeslag. Ja. Alle språk, ikke sant? Jeg må bare si det. Jeg var tilbrakt en måned i Guatemala. Ja. Det er noen 20 år... Skal vi se? Det var 24, tenker jeg. Okay. Så det er det 24 år siden, cirka. Okay. Men det var så fantastisk. Så utrolig vennlige mennesker. Det var bare en fryd å være der. Virkelig gledet meg over å få være der. Yeah. Veldig vakkert land. Det er jo et fjellland som Norge. Mye jordbruk. Ja, mye bruk. Jeg stemmer det. Det er masse visdom i forhold til hvordan å dyrke jorda. Jeg husker det var terrasser. Terrasser, ja. Jeg bruker mye terrasser. Ja, ja. Og veldig, så det var en fantastisk ting. Og så husker jeg noe som var veldig hyggelig. Jeg gikk på tur, og da var det, jeg var rundt en sånn, en stor øy, en innsjø. Ja. Og da skulle jeg gå tur fra forskjellige landsbyer, og alle jeg møtte, så sier de adios, adios, adios. Så jeg gikk rundt og sa adios, adios. Og det betyr jo sånn, man tenker ha det. Ha det, ikke sant? Men det betyr jo til Gud. Til Gud, ja. Adios. Adios, adios betyr, er Gud. Ja. Så til Gud, til Gud, til Gud, til Gud. Og det var bare sånn, wow, det var så fantastisk. Ja. Og det gjorde de ikke, fordi jeg var oppholdt meg lengre i Nicaragua og litt andre. Men i Guatemala så var det sånn. Okay. Det var en veldig sånn adios, adios. Det var litt annerledes. Ja. Du opplevde det sånn, ja. Ja, det var veldig herlig. Ja, men ja, jeg opplevde at det var forskjell på det. Jeg har ikke tenkt så mye på det, men det er jo det. Ja. Det, er jo det. Så det er veldig herlig. Ja. Ja, så da ber jeg da. Ber du en kort bønn, og så må vi, har vi ikke tid til mer? Så, nei, ok. Men da ber jeg. Ja. Hvis det er noen som ser og vil være med og be sammen med meg, så vil jeg gjerne velsigne deg når du, der hvor du er, og at du kan få oppleve denne heten som den hellige ånd vil gi til den norske menigheten. Og samtidig som at innvandrermenighetene kan også bli berørt av den hellige ånd og åpne seg mer for det nye som vi opplever i Norge. Far, i Jesu navn, så vi kommer til deg, Jesus. Takk for at du er lysenes far, står det i ditt ord, Herre. At du gjør ingen forskjell, Jesus. At du er den samme i går, og i dag, og til evig tid. Takk for at du setter mennesker fri, Herre. Takk for at du kan gjøre nye ting. Du kan vekke Norge, Herre, til en ny vekkelse, til vekkelse, Herre. At du kan fornye mennesker, at du kan sette menighetene fri fra tradisjon, fra religiositet, at du kan komme med din ånd og ta kontroll, og at du kan tale til lederne i menighetene, i deres hjerter, at de kan komme nærmere deg og søke deg, og sette deg høyt, Jesus, på hva du har på hjertet, hva du vil si til ditt folk, Jesus, at de tar de stegene som de må ta for å kunne få oppleve mer. At de kan få nød for deg, Herre. Nød for å kjenne deg nærmere, for å ha et nærmere forhold til deg. I Jesu navn så ber jeg nå, Herre, at hele Norges land blir satt fri fra lenker og bånd, Jesus, som hindrer, Herre, i å gå og ta det neste steget. At de kommer til deg, Jesus. At vi er villige til å bøye oss, Herre. Bøye vår stolthet, Jesus. Bøye vårt kultur, Herre. For det som kommer fra himmelen. For det som kommer fra deg. At vi får oppleve fullstendig frihet, Jesus. Fordi du er ikke ferdig med oss, Herre. Du har mye, mye mer igjen til å gi oss. Amen. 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 Og det må sies det også. Jeg vet du er en bønnens mann. Amen. Det har jeg hørt. Takk. Tusen hjertelig takk for at du kom igjen, og vi forventer å se deg igjen. Gjerne. Så vi segner anledning. Bare hyggelig. Så hvis det er mulig. Så tusen takk for at du kom. Da skal vi gå over til callsenteret, og så skal vi se hva som skjer der. Og så skal jeg få en albansk gjest med meg inn, som heter Ili.
Her står vi på callsenteret, og her har jeg vært nødt til å ta ut en telefon. Altså, jeg står her, og ja, det funker bra, det, Mona. Det funker bra, ja. Det er godt å sitte på telefonen. Ja, det er det. Og det er mange som ringer. Det er det. Ja, men du har fått begynne. Ja, gjør det. Vi har fått gaver her. Vi har fått 3000 ifra Frena. 1000 ifra Skien, 1000 ifra Skien igjen, 500 ifra Hurum, 1000 ifra Oslo, 1000 ifra Hauglandshella, 1000 ifra Bergen, 500 ifra Levanger, 3000 ifra Ridebu og 1000 ifra Finnøy, 1000 ifra Kvinesdal og 400 ifra Stord. Nå ringer det her, Sten. Ja, den får jeg bare la gå forbi, for nå må jeg lese opp litt her. Vi har fått inn opp på SMS, nemlig. Og den første kom fra en dame, det er ikke skrevet stedet, men det var 1000 kroner. Og så var det fra Lom med 3000, så var Etne med 3000, og så var det Ålgård med 500, og på slutten her så var det Erdal med 1000. Veldig, og nå veldig bra. Synes jeg vi kan ta en liten titt på tavla, ja, vår. Den har vi ikke sett på før i dag. Og der ser vi tavla. I dag så har vi nå fått 7 som har gitt 3000 eller mer. Vi regner jo om det. Vi er oppe i 23000, så det nærmer seg 8. Totalt så har vi 133. Målet vårt er som sagt at 1000 stykker skal gi 3000 hver. Da har vi nådd det målet vi har. Så det går oppover, Mona. Det gjør det. Og vær så snill å være med og ring inn. Stå sammen med oss. Og vi skal etter hvert få se dokumentar tredje delen fra Albania dag. Så ikke switch kanal. Den kommer etter hvert. Hvor vi skal se fattigdommen som du er med på og hjelper. Det skal vi gjøre. Nå skal vi ha en kort pause, og da må du benytte pausa veldig, veldig godt. Ta, ring gjerne inn og snakk med oss. Jeg står på telefon. Telefonvakten er Mona sitt på telefon. Så bare ring inn til oss, og nå ringer det her også, Seria. Så nå får du bare fortsette. Nei, vi tar pausa først, vi. Ja, og så be deg, send også SMS til oss. Det er så viktig, og det er så kjekt å få det inn, rett inn her. Og da sender du det, kodeord visjon, og sender det til 2210. Hvis du er fra Sverige, bli med nå fra Sverige også. Det er kodeord VISION, og så sender du til 72320. Så får vi det. Men da har vi straks en kort pause, og vi er tilbake med flere gjester og flere oppdateringer. Vi ses.
her er vi på Kålsenteret igjen, og her er det virkelig trygt nå, og det er vi så glad for, og jeg gleder hjertet mitt, fordi vi driver og samler inn nå til de fattige menneskene i Albania. Vi skal møte flere, vi skal se bilder og klipp fra Albania, vi skal møte en pastor der nede gjennom det, og folk er med, og det er vi kjempeglade for. Du som sitter hjemme i stua di, og følger oss, vær snill, vær med og gi til de fattige. Vi har sagt som så, om 1000 stykker av dere der ute kunne gi 3000 hver, så hadde vi nådd det store målet som vi har. Men vi skjønner at alle kan ikke gi 3000, og det har jeg full forståelse for, men vi slår det sammen, vet du, så regner vi det ut på den måten. Om du gir 500 eller om du gir 1000, så er vi kjempeglad for det også, og vi tar imot, og Gud velsigner en glad giver, for å si det sånn. Men de som gir 3000, har vi sagt, skal få boka til Billy Graham. Du kan si litt om den. Det er en fantastisk bok. Ja, skal vi se. Vi får opp et bilde av den her. Den er «Jeg er der Jesus er». Og Billy Graham, han er jo vant tidlig til å tale for store folkemengder. Det gjør han ikke lenger nå. Men han virkelig vil presisere at himmelen er der Jesus er. Og snart så skal han være sammen med Jesus. Og det Billy Graham ønsker er at når han dør, så vil han at andre skal fortelle at han har gått for å være sammen med sin Herre og Frelser, altså Jesus Kristus. Ja. Så himmelen, himmelperspektivet. Det er bra. Det er du som gir 3000 for den fantastiske boka. Du som gir 2000, sender vi en Albania-kula, vi kalte det. Fantastisk, den ser du her. Det er en kule med snø inni, og det du ser, ørnene som er symbolet i Albania, fantastisk fin, og den blir sendt ut i juni måned. Men så har vi sagt, noen kan være med og gi litt mer, og da har vi en Albania-asjett, som er lagd i messing faktisk, som du kan henge på veggen. De som gir 5000 kroner får en slik som den her. Fantastisk, og den står Albania på, og den kan du henge på veggen som et minne. Da tar vi også med at det er de som kan gi mer enn det, Hallingskarvet, lokker med de som kan gi 10.000. Så har du muligheten til å være med og gi til de fattige, så vil vi velsigne deg igjen. Og vi gir du 10.000 eller mer, så velsigner vi deg med en weekend på Hallingskarvet. Yes, det var det, Mona. Ja. Og vi skal ikke ta noe mer oppdatering nå, vel? Vi venter litt. Vi venter litt, men ring. Send sms til oss, så skal dette her gå til seier, vet du. Da setter vi over til Inger i studio. Da har jeg fått med en herlig ny gjest som jeg gleder å presentere. Og han heter, nå skal jeg prøve å si det, fornavnet hans, det er Ilger. Ilger? Ja. Hjertelig velkommen. Tusen takk. Heartily welcome. Han snakker bare litt norsk, så det blir engelsk. Jeg skal da oversette for han. Og ja, han er misjonær, han er i ungdom i oppdrag, og han skal fortelle litt hva han gjør her, men han har vokst opp i Albania, og hvordan han møtte Jesus skal vi spørre han om, og det blir veldig, veldig spennende. Yeah. You look very nice today. Yeah, well dressed. Thank you for coming on TV. Jeg ser at du ser bra ut, og vi ønsker velkommen på TV. Thank you for inviting me. It's a pleasure to be here, and especially to hear so many things about Albania and talk about Albania. Thank you. Ja, det er veldig hyggelig for meg å være der, og spesielt bra er det å høre at det dreier seg om Albania. But you have been here before. Du har vært her før. Yeah, that is true. I've been working with you guys some months ago. Ja, det er rett. Jeg har jobbet med dere for noen måneder siden. And what did you do? Hva gjorde du? Yeah, I've been working in camera and editing also. Jeg jobber med kamera og det å redigere. Ja. So it's kind of interesting to be in this side of the camera. I always be the other side. Så det er interessant å sitte på den siden av kameraet, for jeg er alltid på den andre siden. Men when did you come? Når kom du her? I came here together with my wife in 2012. Jeg kom her sammen med kona mi i 2012. We came here to do DTS, it's called. It is a school to know God and make him known. Det er ungdom i oppdrag, ja. Jeg kom her med Youth Mini Mission. Ungdom i oppdrag sammen med kona mi.
And since then, we have been staying with Youth with a Mission in Grimmerud. Og siden da så har vi vært på Ungdom I Oppdrag på Grimmerud. Og hvor lenge skal du være her? How long will you be here? We don't know yet. We are hoping to stay a few more years, but we don't know yet. Vi håper å være her I flere år, men vi vet ikke helt hva som skjer. But you grew up in Albania. Yes. And how old were you when your dictator died? Og jeg, du vokste opp I Albania. Hvor gammel var du når diktatoren døde, Hoxha? I was 8 years old, and every time that I hear about him, it gives me a very bad feeling. Jeg var 8 år når han døde, og hver gang jeg hører om han, så bare gir det meg en dårlig følelse. What was that feeling? What was that bad feeling? Hva var den dårlige følelsen? Me personally, I was very little, and I don't remember very much from that system. Jeg var veldig liten, og jeg husker ikke så mye fra det systemet. But my family have suffered very much from that system. Men min familie har var hatt veldig tøft på grunn av den systemet. For all the viewers of Norway, I want to explain that Enver Hoxha was one of the worst dictators in the world. Jeg må bare fortelle til scenen at han Hoxha var en av de verste diktatorene som har levd I verden. He declared the first atheist country in the world. Han erklærte den første ateist landet I verden. He changed God with his self. Han forandret, han satte seg på Guds sted. Han ville ha seg selv I stedet for Gud. And he didn't change it just by words, but he made people believe it and do it. Ja, han sa det ikke bare med ord, men han fikk mennesker til å gjøre det og tro det. So that's why it gives me a very bad feeling. Så derfor gir det meg en dårlig følelse. Hvor gammel var du når du møtte Jesus? Hvordan fikk du høre om Jesus? How old were you when you heard about Jesus and received him? Yeah, actually, I've heard about Jesus when I was around 13 years old. Jeg hørte om Jesus da jeg var 13 år. I remember it like today. I was seated in my living room. Jeg husker I dag, jeg satt I stua mi. And I was just watching TV, an animated movie. Jeg så på TV en animasjonsfilm. And suddenly, in the end, it shows up a man. Og på slutten så det en mann som kommer opp. And he said, if you want to meet God and to know God, you have to pray after me. Hvis du ønsker å møte Gud, så må du be etter meg. I didn't know what is God and everything around it. Jeg visste ikke noe om Gud og alt det rundt det. But honestly, in my heart, I wanted to know God. Men I ærlig I hjertet mitt så ønsker jeg å kjenne Gud. So I followed him word by word when he did the prayer. Så jeg bare fulgte han ord etter ord når han gjorde den bønnen. I didn't know any Christian. Jeg kjente ikke noen kristne. I never met somebody who knows Jesus or God or Jeg hadde aldri møtt noen som kjente Gud eller Jesus. And 1 year and a half after I did this prayer through TV. Og 1,5 år etter at jeg gjorde denne bønnen gjennom TV, I met some Christians in my city. Så møtte jeg noen kristne I byen min. Actually, they were from England, and they have invited my mother to join into a meeting. De var fra England, og de hadde invitert mammaen min til å komme på et møte. She didn't have time to go, so she told me to go there. Hun hadde ikke tid til å gå, så hun fortalte at jeg kunne gå der. I went into this strange meeting for me. Jeg gikk på dette rare møtet. These people were jumping, were singing, were talking about Jesus. De hoppa og de dansa og de snakka om Jesus. It was not a very known name for me. Det var ikke et velkjent navn for meg. So I start to realize that this is a religion meeting. Jeg skjønte straks at dette var et type religiøst møte. And I was, of course, 14 and a half years old. I was a bit little, but I was thinking, why do they do this? Jeg var jo ikke så gammel, og jeg var 13,5 år, og jeg tenkte, hvorfor gjør de dette her? And if there is a God, I'm Muslim. If there is a God, I'm Muslim in tradition. My tradition is Muslim. Ja, hvis jeg en Gud, ja, hvis det en Gud, så jeg var muslim I min tradisjon, så var det muslimer. So I have to read Quran instead. Så jeg måtte begynne å lese Koran I stedet.
And I did. I started to read both Bible and Quran. Så jeg startet både å lese både Bibelen og Koran. And suddenly I understood that there are more religion than this. Og jeg skjønte at det var mer religion enn dette. So I start to read about Buddhism and all the others that I can find some information for. Og jeg begynte å lese også om buddhisme og alle de andre religioner jeg kunne finne. It took me a long time. Det tok meg lang tid. And it made my brain struggling, fighting with itself. Og hjernen min kjempet med seg selv. And I said, I don't know. I don't understand and I cannot believe. Jeg skjønner ikke, og jeg kan ikke tro. Everybody wants something. Alle ønsker noe. Everybody can create a God. Alle kan skape en Gud. I don't want to help somebody reach their goals through me. Jeg ønsker ikke at andre skulle liksom nå sine mål gjennom meg. But I did one thing. Jeg gjorde en ting. Honestly in my heart, God, if you are there and you are willing to know me, you have to help me. Gud, hvis du er der og du er villig til å kjenne meg, så må du hjelpe meg. So, and that's it. Then I went to sleep that night. Jeg gikk opp for å sove den kvelden. I saw a dream. Jeg så en drøm. It is a very long story because it's connected to my city and everything else. Denne drømmen, den er connected, den tar lang tid, så den er connected til den byen jeg lever i. But the main dream showed me very clearly about what should I follow. Men hoveddelen av den drømmen viste meg veldig klart og tydelig hvem jeg skulle følge. So, I wake up and it is 3 a.m. 3.05 a.m. in the morning. Og jeg... Jeg våkner. I wake up. Ja, jeg våkner klokka 3 om morgenen. And I say... Because I have been thinking so much about the religion, that's why I'm seeing this dream. Fordi jeg har tenkt så mye på religion, det er derfor jeg ser denne drømmen, det var det jeg tenkte. But still I had that feeling, what if this is God? Men jeg hadde fortsatt den følelsen, hva om dette var Gud? So I say, okay, if it is you God then, you have to help me to understand it, I cannot understand this. Hvis det er du God, så må du hjelpe meg. So I go to sleep the second night and I see the same dream. Og så gikk jeg, la meg den andre kvelden, og jeg fikk den samme drømmen. So I wake up and I check the clock and it's the same like one night before. Og jeg sjekket klokka når jeg våkna, det var samme som dagen før. This was a bit scary. Det var litt skremmende. And I was like, what is happening to me? Hva skjer med meg, tenkte jeg. Maybe I'm not very well lately. I've been reading a lot. Jeg har lest mye det siste. Kanskje jeg ikke har liksom mine fulle fem. Ja. And I say, okay, I will just let God, if you are somewhere there, you know, you have to make this happen one more time. Okay, men hvis det virkelig deg, så må du la det skje en gang til. I'm sorry to do this, but I promise you I'll believe you if you do it one more time. Jeg ber om beklager, men jeg lover at jeg vil tro deg hvis du gjør det en gang til. Because then I will understand that it's not me, it's just something that is really happening. Da vil jeg skjønne at det ikke bare var meg, men noe som virkelig skjedde. I stay up till very late because I was thinking I need to make myself tired so I don't wake up during this night. Så den tredje natta, så det tør nei, så måtte jeg holde det, jeg holdt meg oppe lenge for å ikke være så trøtt at jeg ikke ville klare å våkne så tidlig i det naturlige. So I was making sure that I don't see the dream anymore. Jeg prøvde virkelig å være sikker på at jeg ikke skulle ha den drømmen, så jeg la meg sent, ja. I wake up the third night. Men jeg våkna opp den tredje natta. The same dream, the same time. Samme drømmen, samme tid. I surrendered. I went into my knees. Da overga jeg meg, og jeg gikk på kne. And I said, God, forgive me for my sins. Gud, tilgi meg min synd. Forgive me for not trusting you. Tilgi meg for å ikke stole på deg. And I want to follow you all my life. Og jeg vil følge deg hele mitt liv. Everything has changed since then. Alt har forandret siden da. I had issues with my family. Jeg hadde ting gående med min familie. I was not very welcomed into my school and in my friends' society and everything. Jeg var ikke noe særlig velkommen, hverken på skolen min eller med vennene mine, because of you were Muslim. Yeah, because. Fordi at han var muslim før, og da... But I found hope. Jeg fant håp. I found peace. And I found joy. Jeg fant håp, fred, jeg fant glede, og jeg fant tro, ja. And I've had a goal since then. Jeg har hatt et mål siden det.
to know God more. Til å kjenne Gud mer. And to help myself to let him change me more. Og bare til å la han få forandre meg mer. Okay, I have a question. Jeg har et spørsmål. Vi har en misjonær som skal på Unni, mm-hmm. Thorsen, som du møtte. Mm-hmm. I 25 år har hun vært i Albania. Hva tenker du om det? I said, we have this missionary, Unni Thorsen, that will come here after. She's been 25 years. What do you think about that, that she have given her life to your people? At hun har gitt sitt hjerte til sitt. I met her before the show. I was very touched to meet her. Jeg møtte henne før showet her eller sendingen, og jeg ble veldig berørt av å møte henne. There is nothing like that when you believe something and you stand up for it. Det er ingenting som det at når du tror på det og at du virkelig står opp for det. And especially for a Norwegian who has almost everything in here. Og særlig for nordmenn som har nesten alt her. And to leave all the comfort and the easy life that is in Norway and to go in a country that it's more difficult. Og forlate alle godene og all komforten her for å bare reise inn til et sånt fattig land. Ja, fordi Albania virkelig fattig. It's real poverty. Yeah, it is much more different than in here. Ja, det veldig forskjellig fra her. Ja. And I think these people are heroes. Jeg tenker at disse menneskene er helter. I still remember the first missionaries who came in my country. Jeg husker fortsatt de første misjonærene som kom til mitt land. And I don't think I'll forget them. Og jeg tror ikke jeg kommer til å glemme dem. Of course, God helped me to find the road to him, the way to him. Gud hjelper meg å finne veien til han. But it will not happen if these people didn't come to my city. Men det ville ikke skje hvis ikke disse menneskene hadde kommet til mitt land. And missionaries, I see like something special for two reasons. Og missionærer ser jeg på spesielt for to grunner. First of all, they bring a news. They bring the good news of the gospel. Ja, de kom først og så bringer de gode nyhetene om evangeliet. And the second, it's they lay down their life for the others. Og de legger ned sitt liv for andre. I think this is the meaning of the whole Christian faith. Jeg tror det er meningen med hele den kristne tro. Love your God with all your heart, all your mind and everything. Elske Herren din Gud av hele ditt hjerte og med all din kraft og alt. And love each other as yourself. Og elsk de neste som deg selv. And there is no bigger love than to lay down your life for the others. Og det er ingen større kjærlighet enn å legge ned sitt liv for sin neste. Yeah, that's what I think for missionaries. Hva ønsker du å si til seerne de siste minuttene? What do you want to say to the viewers the last minutes? Well, because I have this opportunity. Fordi jeg har denne muligheten. I would like to do the same thing that somebody did many years ago with me. Jeg ønsker å gjøre det samme som noen for mange år siden gjorde med meg. To invite them to the good message that I got before many years. Og invitere dem til det gode budskapet som jeg tok imot for flere år siden. So, if you are watching this day and you are wondering what is this good news? Hvis du ser på det i kveld og du lurer på hva er disse gode nyhetene? I want to invite you to call to God so he can come into your life. Så jeg ønsker å invitere deg til å rope på Gud sånn at han kan komme inn i ditt liv. He can change a lot of things in your life. Han kan forandre mange ting i livet ditt. But the most important thing. Men det mest viktige ting. He will fill you with him. Han vil fylle deg med seg. It is very different from your life that is now. Det er veldig forskjellig fra det livet du har nå. So if you are willing to invite God tonight. Hvis du er villig til å invitere Gud eller Jesus. Ja. I want to invite you to do that after me. Jeg vil invitere deg til å gjøre det etter meg. So please only close your eyes. Bare lukk øynene. And say the words after me. Og si ordet etter meg. Dear Jesus. Kjære Jesus. I understand that I am a sinful person. Jeg skjønner at jeg er en syndig person. I understand that my life needs a different direction. Jeg skjønner at mitt liv trenger en annen retning. So tonight I want to invite you. Så i kveld ønsker jeg å invitere deg. Please come to my life.
Kom inn i mitt liv. Take control. Ta kontrollen. I want to expect you to accept you into my life. Jeg ønsker å akseptere deg i mitt liv. Please change my life. Vær så snill og forandre livet mitt. In your name I pray. I ditt navn ber jeg. Amen. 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 Så enkelt er det. Inviterer Jesus inn i hjertet sitt, så er han der. Om du ba denne bønnen, så kan du ringe inn til callsenteret. Amen. Og de vil også gi deg en frelsespakke. Og det er veldig viktig å bekjenne for andre når du har trodd med hjertet ditt, og så bekjenner du med din munn, som det står i Rombrevet. Amen. Så blir du frelst og rettferdiggjort. Så det er viktig å ringe inn med en gang og bekjenne det, så har du allerede gjort det, og så sender vi deg frelsespakke. Tusen takk for at du kom, Elir. Vær så god. Det er velsignelse å ha deg, og hvem vet om vi ser deg foran eller bak kamera? Ja. Ja? Du forstår? Ja. Ok, det er bra, da oversetter jeg ikke det. Tusen hjertelig takk skal du ha. Gud velsigne deg. Unni Thorsen, han kalte deg en helt, denne unge mannen fra Albania. Han sa til mennesker som deg, for han vet den overgivelsen han, for han kjenner landet, han vet hvor han kommer fra, og han har kommet hit, og han ser alt hva man har her, som han sa, av komfort, av alt man trenger til, og det er jo ikke bare komfort, men det er jo et vakkert land hvor velstelt alt er i orden, og så reiser man ned der. Og du har vært der i 25 år. Ingenting var i orden, ingenting virket, og det var ingenting. Jeg mener, alt var bare, og egentlig så, det er jo en vakker, jeg har jo fått være der nede og besøkt deg en gang. Mm. Det må være 98, var det det? 97? Nei, vi gifte oss, jeg gifte meg med Jan i 98, så kanskje 99, ja, rundt den i hvert fall, ja. Og så det er lenge siden. Mm. Og det var jo veldig spennende, jeg husker at det var, jeg husker vi var, og de bodde sammen med geitene sine, husker jeg, de hadde geitene inni dyra, og menneskene bodde sammen. Det kom nok mye av det, at de skulle få litt varme fra dyra. Ja, det var jo ikke noe varme der, og det var jo ingenting. Nei. Og det var veldig tøft, men, og så var det dette her, at det var en sånn, ja, på grunn av denne situasjonen med han forferdelige diktatoren som hadde, så var de så, så hvordan du har klart å være der nede under, det er jo bare helt fantastisk. Men det er bare fordi at vi har en fantastisk Gud, vet du. For det var han som fylte meg med kjærlighet for et folk jeg ikke visste om, liksom. Det var han som fylte meg med en fred da jeg kom ned til Albania. Og det var han som fylte meg med en visshet om at jeg hørte hjemme der. Jeg hadde jo ikke noen anelse om hva jeg reiste ned til i det hele tatt. Jeg kjente ingenting, hverken til land eller folk. Og likevel så hadde jeg en sånn kjærlighet. Så det er bare Gud fra ende til annen. Og heldigvis, jeg kan ikke rose meg om noen ting. Fordi det er Gud som har lagt alt til rette for meg. Jeg hadde ingen til å sende meg ut. Jeg hadde ingen til å betale for noen ting. Alt jeg gjorde, det måtte jeg bare gjøre i tro. Og du vet, jeg tenker på, for det er jo mange land, altså, så tenker jeg at det som er kanskje mer spennende, altså Afrika, India, Sør-Amerika, det er masse kultur, og det skjer ting, men Albania var så, jeg husker det var så ribba. Mm. Det var ingenting der. Nei, men det var også fantastisk gøy å komme dit ned og se det der. Jeg sa til Gud at jeg har mange ganger tenkt sånn at jeg ønsker å kunne se tilbake i tid, liksom. Og nå lar du meg få lov til å se i hvert fall 100 år tilbake. Så jeg synes det var litt spennende på en måte. Ja. Og så synes jeg det var spennende med det at det var begynnelsen. Det var da tiden var inne for at de skulle lære om Gud, ikke sant? Så jeg fikk se den spede begynnelsen hvor folk kom til tro. Veldig stor opplevelse. Og jeg har hatt så mange fine opplevelser der nede, og selvfølgelig vonde når du kom rundt i alle disse hjemmene som hadde så store problemer, så gjorde det vondt. Men allikevel så gjorde det jo godt da, at vi kunne hjelpe dem litt. Så fikk du nødhjelp. Hva har nødhjelp betydd, at nødhjelpen fra Norge betydd for deg? Det var det jeg skulle inn på nå, liksom. Hadde jeg ikke hatt noe å gi? Hadde jeg ikke hatt noe å hjelpe dem med? Hva hadde det vært da? For Gud sa jo til meg at jeg skulle reise ned til Albania for å hjelpe dem.
og for å gi dem evangeliet. Å gi dem evangeliet, det var jo grunn vanskelig nok, for jeg var nyfrelst i grunn. Jeg kunne jo ikke så mye, men likevel, den hellige ånd ga meg så mye. Når folk kunne spørre meg om ting, så begynte jeg å be i tunger inni meg for at jeg skulle få et svar å gi dem. Og noen ganger så merket jeg at jeg underviste ikke bare dem, men jeg gikk enda dypere ned i ordet, så jeg lærte noe selv også. For sånn er Gud, vet du. Han gir deg det du trenger når du trenger det. Og det var så godt å vite, så jeg følte meg trygg, bestandig, uansett hvor jeg var og hvilke situasjoner jeg var i. Men jeg husker det var litt sånn for at man måtte passe seg, for de skjøyte jo. Og det var litt sånn, fordi at det er litt ville tilstander der, for det er sånn at det er blodhevn. Ja, nå har det jo blitt mye roligere på mange områder. Men jeg var jo et bryllup en gang, og da skulle det skytes. Og da var det, jeg tror faktisk det var han landsbysjefen som skjøt. Og han skulle gjøre det veldig forsiktig, så han skjøt ned i bakken. Men plutselig så kjente jeg noe varmt ned i lomma mi. Det nesten brant, så tenkte jeg, ja, verden, hva er det? Og så kjente jeg etter, og der lå prosjektilet. Så den hadde spredt det opp og ned i lomma mi. Så det kunne jo være litt spennende iblant. Det, du ser det sånn, ja. Ja, fordi, ja. Men i dag, så, ja, før så, når det var nyttår og alt sånt, så høres det ut som det var krig. Det var helt forferdelig. Jeg gikk ut og følte meg uvel, fordi da, det skjøt overalt. Men nå har jo de begynt å sende opp raketter også, da, så da blir det litt roligere forhold. Men nå, ja, du ser, og så husker jeg vi kom ned der, da var vel Coley, som vi skal få se en film, en dokumentar om etterpå. Mm-hmm. Han var da vel en 17-18 år, tenker jeg, da vi var der. Mm-hmm. Det kan jeg stemme, det. Tror han var det. Ja. Vi skulle på, og han snakket jo norsk, da. Ja. Jeg synes jo det var helt utrolig, ikke sant? Du kommer til et land hvor det var ikke, og der snakker han norsk. Mm-hmm. Og han var bare interessert, og han, og nå er det jo, det er jo fantastisk å følge han under, ikke sant? Og du tenker dette her, og jeg mener, du holdt på med den nødhjelpen, og du var der, og er der, og er der. Plutselig så menigheten vokser, plutselig så er han blitt pastor, han vokser, han gifter seg for barn, kona og tannlege, de kan sende ned tannlegehus og hjelpe de fattige. Ja, og nå er han også med i et leder. Ja, han er vicepresident i VORS. Det er en organisasjon som har registrert alle menighetene i Albania. Så han er jo med på å legge ting til rette for menigheten og få regler og trygge forhold for dem i den stillingen som han har nå. Er du litt stolt av deg? Er du litt stolt av han, eller er han på en måte som en sønn, eller? Ja, i grunn. Er jo, ja. Ja. Er jo det. Jeg tenker litt sånn, ja. Ja. Han har alltid vært den lille gutten min, men nå har han jo blitt veldig svær. Så det, ting forandrer seg, det er helt sikkert. Men han er en veldig fin gutt. Jeg er veldig glad for at Gud sendte han i min vei, altså, for han var så trofast, og han kunne jeg stole på i alle ting, om det lå millioner foran, liksom. Så det var ikke noe problem på noe vis, og han var alltid klar til å stille opp for oss, og det var helt nødvendig for meg. Det er jo litt vanskelig også, fordi når man kommer et sånt sted, så vil jo noen også bare være ute etter godene. Ja, de var jo det alle. Ja. Ja, det var derfor jeg måtte bo for meg selv etter hvert, fordi hvis jeg bodde hjemme hos en familie, sånn som jeg gjorde til å begynne med, så skulle de ha hjelpen først, og de skulle ha mest, fordi vi var venner, ikke sant? Ja. Og de ventet at jeg skulle komme og besøke dem først, hvis jeg kom ned til Albania igjen. Så det ble veldig sånn blokkorientert. Jeg måtte gjøre det, og jeg måtte gjøre det, og så måtte jeg være med på besøk til den og den i familien og slike ting. Og da gikk det bort så mye tid at jeg fikk ikke gjort det jeg skulle. Og så var det også et problem med familiene, at noen familier kunne ikke gå på besøk til den familien og masse greier. Så når jeg fikk da mitt eget hus, hus og hus. Ja. Var det der jeg var? Det var, ja. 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 Da hadde jeg et nøytralt sted, og det var veldig fornuftig. For da kunne alle komme dit, for da var det ingen rivalisering eller noen problemer, eller den var ikke på god fot med den og sånn.
Så der var det jo egentlig et lite hus for dyra en gang, så jeg overtok, og det var åpninger både i gulv og tak. Så det regnet inn. Og... Men det er det beste stedet jeg har bodd. Altså. Det var så fint å være der. Det lå litt sånn stille til i bakgrunnen fra det store hovedhuset. Og vet at der var det jo mye bønn og mye lovsang og mye... Hele tiden, Guds nærvær var så sterkt der, så folk merket det når de kom inn døra, at der var det fred. Og det var sånn for meg også. Så når jeg gikk ut i disse fattige husene og så hvordan de hadde det, så sa jeg, nå skal jeg hjem til slottet mitt. For det var et slott i forhold til det jeg fant ute. Og tenk på de som bor oppe i fjellene, uten strøm, uten vann, og går i lange strekninger for å vaske klær ned i elva, og det tunge, våte tøyet skulle de ha på ryggen opp igjen. Det er et slit uten like, så det er ikke noe rart til at mange av disse har flyttet ned til byen vår. Ja, altså, når jeg tenker på, jeg har jo bodd... Jeg bodde hos fattige i Nicaragua, i Mellom-Amerika, i 4 måneder. Mm. Så jeg vet hva det er. De måtte også ned til elva. De hadde jo ikke den kulla da, på samme måte. Det ble jo litt kaldt på vinterstid likevel. Men så jeg vet hva det er med jordgulv og alt. Og ja. Rikkemann, alt må hentes, og man har ikke do, og man må gå et sted og finne seg, grave seg et hull i bakken, og gjøre sitt fornød, og ja. Gå ned til elva og sitte der og vaske seg, og vaske klær og alt. Så det var, for meg, ikke sant, så ble det en nesten romantisk opplevelse, fordi man går tilbake til noe annet. Men jeg tenker at dette her er jo også noe som, et åk som Gud har, som er brutt over Norge, hvor vi glemmer det i all vår overflod, så glemmer vi at det, når vi ser disse gående opp etter langs hvor i Norge, ikke sant, altså, som bor på en plass hvor man ingen kunne tro at noen kunne bo. Mm. Jeg tenker på hvor hardt livet var for tilbake i Norge. Jeg mener vinter, det var jo ikke noe mat å hente, hvordan skulle man komme fram, det var ikke noen gravmaskiner, altså hva man gjorde, hvordan skulle dyra få mat, hvor man overlevde på, hvor hardt liv, hvilket åk som er brutt. Mm-hmm. Det var veldig mye strev, jeg har jo opplevd en del av det i min barndom. Ja. Men du vet at det ble en livsstil, og de samlet jo inn mat om sommeren og salta ned og gjemte så de hadde hele vinteren, og sammen med fôret til dyra. Det ble jo også samlet inn i store låver. Så det var en livsstil, men det er klart at vi har det jo litt lettere i dag, og det er jo mye bedre. Men likevel, når vi har det så enkelt, så har vi så lett for å glemme de som ikke har det så enkelt lenger. Det er jo folk her i landet også som har det veldig vanskelig, men jeg tror ikke det kan sammenlignes på noen måte med Albania, hvor de ikke kan spise seg mette. Og så er det vel at det er en fattigdom fordi ingenting var lov. Ja. Så det er vel mangel på en kreativitet og kunnskap. Og hvor er det skjedd en forskjell? Hvor er det kommet mer? De får mye kunnskap, og det er et veldig intelligent folkeslag, egentlig, tror jeg. I hvert fall sånn jeg oppfatter de. Men de har ikke hatt de mulighetene. De kunne gå på skole, men det var så mange ting som ble ventet av dem, at mange måtte jo gå ut av skolen i tidlig alder, fordi de måtte passe på hjemmet. Det var noen som mistet kanskje mor eller far, og måtte trå til hjemme i stedet, og det var sykdom som kunne gjøre det. Og jeg ser det i dag på landsbygda, så er det jo veldig mange fortsatt som ikke kan fullføre skolen, fordi de må gjete dyra og hjelpe til hjemme. Så jeg har jo vært rundt hos mange og sagt at dere må sende barna på skole. For det er fremtiden, tross alt. For hvis de ikke skal kunne lese og skrive, så kommer de ingen vei siden. Og de vet ikke hva som foregår rundt dem. De kan jo ikke følge med. Så mange av de vi har hjulpet er jo analfabeter. Og de var redde for å skrive kontrakter, ikke sant? For de forsto jo ikke hva som sto der. Og det skjønte jeg jo godt. Men vi fikk pløyd opp jorda for de og sådd for de, og så sa vi at nå har dere fått et grunnlag, og nå må dere ta frø selv, og så videre, så får dere noe å leve av. Og det har faktisk fungert, altså. For det er veldig fort gjort å gi for mye hjelp, så folk blir sittende og venter bare på hjelpa. Men vi kan jo ikke gi dem en hjelp som skal vare for bestandig.
De må lære å ta vare på seg selv. Hvordan synes du, hvordan har det, når du har vært der i 25 år nå, hva er resultatene, hva ser du? Er det mange som har tatt imot, ser du stor forandring? Har det hjulpet? Ja, jeg ser jo det at det er mange av de som var hos oss til å begynne med som har det mye bedre i dag. Selv om de har det vanskelig, så har de det vanskelig på en annen måte, for Gud er med dem. De får en styrke, de får trøst, og de får hjelp i hverdagen. Og så får de litt hjelp av oss innimellom. Men hvis du overøser folk med hjelp, så blir de sittende der og bare tro at alt skal komme dalen i fanget på dem. Og så blir de late, både når det gjelder troen og når det gjelder livet. For de må gjøre noe selv. Som jeg sier, alt starter med deg. Hvis ikke du gjør en forandring med livet ditt, og går inn for noe, så kan du ikke forvente at styresmaktene, for det er jo det de sier, det er regjeringen og det er makter og myndighetene som det er noe feil på. Men hvis ikke du går og gjør noe for ditt eget liv, så skjer det jo ingenting. Og det beste du kan gjøre, det er jo å ta imot Jesus. For da skjer det mye fra innsiden og ut. Du får bort alt det som har skadet deg opp gjennom årene, og så kan du begynne helt på nytt igjen. Men jeg tenker på Unni, det sitter også masse mennesker her ute som føler at de ikke har noe å bidra med. Mm. Som egentlig har veldig mye. Når jeg ble frelst, så kom jeg, og da var det sånn, ja, du må sitte, og du må lære det, og du må lære det. Men jeg visste jeg hadde vært i Mellom-Amerika, jeg hadde vært i India. Jeg visste at jeg kunne reise ut og være en ressurs. Jeg visste at det jeg hadde var allerede, ville allerede være til velsignelse. Mm. Og jeg tenker på det at mange mennesker de sitter der og kunne vært en stor ressurs i land som Albania. Altså, kanskje du til og med hadde trang hjelp der nede, jeg vet ikke. Men altså, kan ikke du be, nå har vi ikke så god tid, vi har ikke så mye tid igjen, men jeg tenker på, kan ikke du be om at de som sitter der, du skal komme også opp av den situasjonen de er i, og komme ut, for jeg tenker på hva du har opplevd, hva du har levd, altså for man kommer jo også ut i et liv hvor man blir levende, i stedet for å kanskje sitte der hjemme og være ensom og deprimert, så kan man plutselig komme seg ut av situasjonen. Du var jo syk. Ja, jeg begynte å gå på hjembesøk. Ja, og så kom du da ut der, og du hadde vondt, men likevel så kommer kjærligheten, og så kommer livet, og så plutselig, den dagen du står framfor Herren, så vil han helt sikkert si, der kommer helten min, som gjorde sånn og sånn, i stedet for at du kunne sagt, du kunne vært hjemme, så kunne du vært ensom, sitte her, bare sett foran TV resten av livet, og hatt klager og hatt vondt. Ja. Men det er mulig å forandre og gjøre en løsning. Kan ikke du be for at det skal skje en forløsning. Altså, det er så viktig at du tar tak i din egen situasjon, fordi da vil du få ny styrke og kraft. Jeg var så syk at jeg kunne nesten ikke stå på bena. Jeg fikk noen til å kjøre meg på hjembesøk, hadde med meg en blomst. De var ensomme og deprimerte, så kom jeg. Og jeg følte meg vel, og de ble glad for at jeg kom. Og jeg tror helt sikkert at du har en ressurs i deg, uansett hvordan du føler deg. Så nå skal vi gå i bønn sammen, du og jeg. Alle dere som kjenner at Gud har sagt at dere skal ut og gjøre noe, vær med i bønn, så vil Gud lede deg til det du skal gjøre. For han kaller ikke bare meg, men han kaller deg. Alle og enhver har vi fått et kall. Vi skal gå ut og forkynne evangeliet for alle, først og fremst. Ja, takk, Jesus. Jeg bare taler nå ut, Herre. Din kjærlighet over alle disse menneskene. Din omsorg, Herre. La de få kjenne at du er der, og at du fyller dem med den kraften og den styrken som de trenger, Herre, for å gå ut og fortelle om deg, om din kjærlighet, om ditt liv, som forandrer menneskene, som forandrer verden, Herre. Halleluja, jeg priser deg. Send ut dine medarbeidere, far, for vi trenger dem så. Det står også i Bibelen at arbeiderne er få, Herre. Så derfor så ber vi nå om at du skal sende ut dine arbeidere. Gi dem en oppmuntring. Gi dem et syn, Herre, så de kan se at de er viktige for ditt rikets fremgang. I Jesu navn. Amen. Amen. Ja, takk, Jesus. Amen. Unni, tusen takk for at du var med her. Jeg vet jo, de kommer antagelig så være med, at du blir litt med inn på call-senteret, for de skal, neste time så skal de se denne
dokumentaren om Koli. Ja, det blir spennende. Så det blir spennende. Nei, så det blir spennende. Så det gleder jeg. Så vi setter over til Kålsenter nå. Tusen hjertelig takk for at du var med. De tar tak. Vi kan også ta en kort bønn, Unni, så bare forener vi oss, fordi at vi får ikke lese så mye bønnebegjær akkurat nå. Nei. De er der inne med en himmelske far i Jesu navn. De to blir enige om å be om det skal de få av sin himmelske far. Så nå løfter vi opp alle bønnebegjær som er kommet inn på Kålsenteret og på SMS her i Jesu navn. For selv om ikke de blir lest opp, så ser du dem alle sammen. De er allerede, amen, lagret oppe i himmelen, Herre. Og vi bare forløser, Herre, Jesu navn, for amen, bønnesvart å komme, Herre, for vi bare løser det ut i kraft av Jesu blod og Golgata kors, Herre. Amen, for det du har sagt at det vi løser på jorda skal være løst i himmelen, og det vi binder på jorda skal være bundet i himmelen. Så nå bare løser vi ut bønnesvar, Herre, fra himmelen, Herre. Amen, i Jesu navn til hver enkelt en, Herre, far, i Jesu navn, far, til frihet fra sykdommer, Herre, angst, depresjoner, Herre, i Jesu navn, kreft, Herre. Amen, i Jesu navn, ensomhet, Herre. Far, vi bare takker deg, relasjoner, Herre, at du gjenoppretter og forløser. Så vi ber om en overnaturlig visdom, amen, og innsikt, Herre Jesu navn, far, i hver enkelts liv, Herre, og vi ber om en åpenbaring i ditt ord, Herre Jesu navn, så de kjenner at dette er veien, den skal jeg gå på, i Jesu navn. Amen. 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 Velkommen til mitt Albania. Jeg husker at det var i stua vår, hvor jeg lå og hvilte. Og plutselig så våkner jeg. Og jeg våkner og åpner øynene, og hele stua mi, hele rommet var akkurat som det var, den strålte av gull. Det var akkurat som det var pulver av gull i lufta. Og det var en vidunderlig atmosfære og nærvær å være i. Man kan ikke beskrive det med ord, faktisk, men det var fantastisk. Jeg visste at Guds nærvær var der. Og så jeg satt meg da på sofaen og liksom kikket meg litt rundt i rommet og liksom lurte på hva dette var for noe. Og jeg lurte på om jeg var altså om jeg drømte eller om jeg var våken, så jeg husker at jeg liksom så litt rundt meg og kjente litt på sofaen. Men jeg var våken, og jeg var bevisst på det som foregikk. Og i et øyeblikk så hører jeg en veldig kjær, moden stemme som snakker til meg. Unta kanzelo, ti dot na shabash. Unta kanzelo,
Og den stemmen sier til meg at jeg har utvalgt deg, og du skal tjene meg. Og jeg visste at dette her var Gud. Jeg var en million sikker på at det var Gud. Så jeg, liksom, i det jeg sitter da og hører denne røsten, denne stemmen, så, og begynner å tenke på, ikke sant, hva er dette, hva vil det si? Så kommer den stemmen igjen og sier eksakt de samme ordene igjen, to ganger. Jeg har valgt deg, og du vil tjene meg. Men etter hvert så, du vet, som en seksåring, jeg glemte dette, vet du. Så jeg husker at når da Unni kom tilbake med denne gruppa her fra Norge i 1992, og vi var samlet inn i hagen til onkelen min. Jeg husker de fortalte om et levende Jesus som ønsket et levende forhold med oss, og at vi kunne leve i hverdagen sammen med han. Da minte meg Gud på den opplevelsen. Og jeg husket den akkurat sånn som om den hadde skulle ha skjedd en time før. Og der ble det en veldig sterk opplevelse for meg. Så jeg sa, ja Herre, jeg vet du har kalt meg, jeg vet at du har en plan for livet mitt. Og jeg har egentlig hele tiden visst det. Men det er akkurat som om du vet det i bakhuet, men du gjør ikke noe med det. Og det er kanskje ofte sånn det er med mange av oss. Vi vet det i vårt indre, men vi gjør ikke noe konkret med det. Men i 1998 så ble dette kallet så sterkt at jeg klarte ikke å stanse det mer. Så jeg husker jeg kom til Unni og kom der hvor hun holdt til og snakket med henne og snakket om den sterke følelsen som, og den byrden som Gud hadde lagt i mitt hjerte om at jeg skulle tjene han. Og i den tiden så jobbet jeg i en møbelfabrikk. Så for meg det å si opp jobben, det var på en måte en enorm, et enormt stepp i tro. Fordi det var den eneste egentlig mulige økonomiske støtten som jeg og min familie hadde. Jeg bodde sammen med min far og min mor. Og for dem så var det egentlig veldig vanskelig å akseptere det, fordi ville gjerne at jeg skulle tjene Gud, og de var veldig glad for at jeg egentlig elsket Herren og ønsket å følge hans plan for mitt liv, men samtidig så var det en veldig ukjent framtid da som lå i vente for oss hvis jeg sa opp jobben. Men jeg sa opp jobben og begynte å tjene på det senteret med alt som var, både praktisk og åndelig sett. Og kjente at Gud virkelig, at jeg var på den planen som Gud ønsket for mitt liv. Og der tjente jeg Herren da cirka i to år, helt fram til år 2001. Og i år 2000, når vi flyttet hit på det området hvor vi er nå, så var vi en gruppe på cirka 20 frelste som... Og vi ble enige om at vi skulle starte en menighet offentlig. Men så trengte vi en pastor. Og det var langt unna tankene mine. Jeg ønsket ikke å bli en pastor. Jeg så på en pastors bilde som noe som var perfekt. Et veldig voksent og moden person. Jeg så absolutt ikke meg selv i det bildet. Jeg hadde skrekk bare av tanken at jeg kunne bli pastor i en menighet. Og menigheten vår i den tiden, vi hadde veldig godt voksne mennesker som deltok hele tiden. Så jeg tenkte, ja, hva vil disse menneskene tro om meg? Her kommer den guttungen og skal fortelle oss om Gud og hvem Gud er, og han skal liksom ta et ansvar og ha autoritet, åndelig autoritet over dette.
Men til slutt så bestemte jeg at jeg skulle snakke med Unni om dette her da. Så jeg gikk bort til henne og sa at du, vet du hva, det er sånn jeg kjenner dette. Nå har jeg holdt på å be om dette her i et lang periode, så jeg lurer på hva du syns, ikke sant? Og det jeg håpet på, det var at hun skulle si meg, du, Koli, jeg syns du er en veldig flink gutt, kjempefin gutt. Og jeg vet at du elsker Herren, og at du gjør en veldig bra og godt arbeid her. Men jeg syns ikke det er tilfelle at du skal bli pastoren. Det var liksom det svaret jeg ventet. Men så kom jeg dit, og da sitter hun og hører på det jeg har å si og forteller. Og når jeg er ferdig, så sier hun, vet du hva, jeg har hele tiden visst dette her. Så der fikk jeg en bakoversveis, fordi det var ikke det jeg ville høre. Men så sier hun, jeg aldri ønsket å si det til deg på forhånd, fordi jeg ville at det skulle være Gud som skulle snakke til ditt liv og til ditt hjerte og kalle deg. Og det var jo på en måte en av de sterkeste bekreftelsene da, som jeg fikk fra Herren, at dette var hans vilje og hans kall for mitt liv. Så jeg aksepterte det. Og Gud har æret meg midt i til og med alle mine mangler og feil som jeg har gjort gjennom i alle disse årene. Og jeg er veldig takknemlig for at han har gitt meg muligheten til å tjene ham og folket mitt også. Jeg kan trygt si at hvis ikke dette hadde vært Guds kall for mitt liv, så hadde jeg absolutt ikke vært boende i Albania i dag. For meg så er dette viktigere enn noe annet. Jeg er her fordi Gud har kalt meg til det. Jeg er her fordi jeg ønsker å tjene Herren. Jeg vil at livet mitt skal være til et levende offer for ham. Det er klart, min menighet, altså vår menighet, har ingen mulighet til å gi meg noen lønn. Og hvis man skal se på forholdet i dag, så er det lenge til i fremtiden. Kanskje at det vil bli en mulighet. Jeg vet ikke om det vil skje med meg, eller kanskje den som kommer til å være pastor her etter meg. Men jeg lever av tro. Jeg lever av det som Herren velsigner oss hver dag, meg og min familie. Og Gud har hele tiden vært trofast. Midt i alle vanskeligheter, utfordringene. Gud har vært trofast. Han har ikke tillatt at vi skal gå under, men han holder oss. Han holder oss oppegående. Og vi er veldig takknemlige. Vi har lært til å være takknemlige for det vi har. Og det er et under, egentlig. Så ja, jeg kan trygt si at hvis ikke det hadde vært for Gud, så hadde jeg absolutt ikke vært her. Mange menigheter gikk, hvis man kan si, konkurs. Altså mange som ga opp og måtte stenge, de klarte ikke å holde det oppegående. Og det er fortsatt mange menigheter i dag som strever veldig mye med å liksom fortsette tjenesten på grunn av mange utfordringer og vanskeligheter, blant annet med økonomi og finans. Du har to rom, var det der? Vi har to soverom og denne stua her, og bad og korridor. I can't come, dere. Det er en liten kjøkken, altså. Rommet er forholdsvis små, det er sånn. Men det som er litt sånn med disse blokkene, er at du ser, det er allerede begynt opp på taket. Det er mye fuktighet, og det blir sånn rotten og mygge. Vi har allerede liksom malt, og det er allerede blitt sånn
Før vinteren begynner på ordentlig. Men problemet med disse jo at de det sånne elementer eller betonplater som du har bare satt opp sammen, så det rene bunkeren egentlig. Første gangen jeg traff henne, det var i 92. Da hun kom til Albania for første gang, og da var jeg bare 10-11 år, jeg husker ikke akkurat. For meg har hun alltid vært et eksempelsbilde, altså en person som jeg har sett opp til for en utrolig sterk tro, en utrolig evne til å følge Gud og stå på for Herren, uansett hvilken vanskeligheter hun har møtt. Og det at hun har liksom gått ifra hjemmet sitt, gått ifra familien sin, Norge, alt det komfortable som befinner seg der i forhold til hit, kom hit og flyttet ned, og det hun har opplevd gjennom disse årene, det synes jeg har vært et utrolig opplevelse for henne, men samtidig for meg og oss som har sett det. Jeg tok imot Jesus for så vidt i den tiden når Unni kom ned, selv om jeg ikke levde som en kristen gutt akkurat, fordi Albania åpnet opp og mange nye ting kom inn, og som en tenåring så ble jeg veldig utfordret, og jeg kom jo innom det her misjonshuset eller senteret som hun startet da fra tid til annen, men jeg var ingen regelmessig medlem eller troende, for å si det sånn. Jeg snakker norsk, jeg snakker engelsk, jeg snakker italiensk, snakker og skriver dem. Aldri følt at jeg har strevd med et eneste ord for å kunne lære det. Så jeg har opplevd at det her har vært enkelt, og det har bare blitt naturlig. Og jeg er absolutt overbevist om at det er bare Gud. Og det er hans velsignelse og mirakel i mitt liv. Selvfølgelig mener jeg, fordi han mente at jeg kom til å ha bruk for det, sånn som dette tilfellet her. Og det er jeg bare veldig takknemlig til Gud for. Jeg reiste til Norge da jeg var 12 år gammel for første gang, og ble der i 2 måneder på et vanlig besøk. Det var da jeg lærte meg de første ordene, for å si det sånn. Men etter det så har det bare kommet naturlig, uten videre. Sånn er det. Jeg kan ikke si at det har vært en bestemt tidspunkt hvor jeg har satt meg ned for å studere eller tenke over det eller be over det en gang. Det har bare kommet sånn uten videre. Så jeg er jo overrasket over det selv, at det kan foregå sånn. Så jeg skjønner jo at andre blir overrasket over det, men sånn er det bare. Det at jeg snakker med Unni, det hjelper jo selvfølgelig. Det hjelper mye, men det samme gjelder egentlig med engelsk også, og det samme gjelder også med italiensk. Derfor så vil jeg presisere at det er egentlig det er Helligånds verk i meg. Det er ikke akkurat det at det er den menneskelige delen i det. Selvfølgelig så bidrar det at det at jeg kan snakke med Unni, jeg kan snakke med andre. Men mange ganger så skjer det at jeg snakker kanskje ikke og bruker ikke det språket på flere måneder. Men du vet, for meg så er dette naturlig. Mange ganger så ler venner og familie av meg fordi de ser på telefonen min og jeg har den på norsk.
Og ofte så hører folk meg be, og jeg ber på norsk, for det kommer meg naturlig. Du vet, du ønsker selvfølgelig å hjelpe, men du vil se også at den hjelpen du gir, den gror. Altså den bærer frukt, den bidrar til et mye bedre fremtid. Så om du gir en sekk med klær en gang, eller om du gir en sekk med mat en gang til en som du kanskje ikke ser mer på to år, eller et år, eller kanskje aldri mer, det er en ting. Men at den familien, at de menneskene begynner å forandre seg fra deres indre, det er det vi mener. Så det her har egentlig blitt gjort med hensikt. Absolutt. Altså, det er ingen problem for oss å fylle menigheten med 1000-2000 mennesker hver søndag. For jo mer du bare gir uten kriterie, jo mer mennesker får du inn. Men vi ønsker først og fremst å jobbe med mennesker slik at de får hjelp, det er klart. Men at de forstår at den største hjelpen de kan få, det er ikke i det materielle, men det er i det åndelige. Visjon Norge har jo hatt en spesiell og hovedrolle egentlig i menigheten vår. Jeg må jo si det at Jan Hanvold blant annet er en av de kanskje få og en av de første som har vært tilknyttet til dette arbeidet da, med Unni og misjon her nede. Så jeg husker jeg ble kjent med Jan i 1999 da han kom til Albania sammen med hans kone Inger. Og vi hadde noen flotte og veldig vanskelige opplevelser i den tiden. Vi var ut opp i fjellene her og delte ut nødhjelp og skulle liksom preke til disse menneskene. Og det var et utrolig regnvær og torden, og vi skulle over med båter og nødhjelp, og vi holdt nesten på å drukne hele gruppa. Så det var en utrolig opplevelse. Det har vært en veldig flott forhold vi har hatt egentlig, og Visjon Norge har jo sendt mange trailere ned til oss som vi har kunnet bruke for å hjelpe mange mennesker i nød. Og det har vært til en stor velsignelse. Og så klart, vi setter veldig stor pris på det samarbeidet der. Og vi bare håper og ønsker om at det skal bli mye mer. For vi trenger mennesker som kan stå sammen med oss her. Vi trenger hjelp. Det er ikke så mange som vi har hatt kontakt med gjennom disse årene, og ofte så føler man at vi er alene, og mange ganger så må vi bare prøve å få det til med de ressursene vi har, men vi tror på en veldig bra framtid framover, og vi har tro på at Herren vil gjøre store ting midt iblant oss, og at han kommer til å bruke på en spesiell måte også Visjon Norge, for jeg tror at det er ingen tilfeldig het at vi er tilknyttet til Visjon Norge, og at Herren har knyttet våre veier nå at vi har kjent hverandre i mange år. Så jeg er veldig, veldig optimistisk på fremtiden.